Kåre Ingebrigtsen, vinner igjen borte mot Tynset. Hvor godt fornøyd er du med kampen? Jeg er fornøyd, veldig fornøyd, godt fornøyd med kampen. Vi gjør det vi skal gjøre på denne turen. Det er meget god treningsøkt for oss i 95 minutter. Med, vi skaper over 20 målsjanser og skårer 9 mål. Da har vi vært flink og gjort det vi skal gjøre. Du sparer ikke så mye spillere i dag, kun André Hansen som kanskje er litt sånn småskadet, men du tar deg på alvor. Ja, det handler mer om den treningsøkta og den offensive samhandlingen som vi skal jobbe med, og da følte vi at da var det greit å ha sende ut på den gjengen som kanskje har spilt mest, og da fikk vi veldig godt utbytte av det. Niklas Bentner, jeg tar det ut ved pause, det var avstart. Ja, han er jo litt sliten, så han har spilt veldig mye, og at han og Mattis spilt 45 minutter, det var en meget fin fordeling. Mattis skårer 2 mål, først er at det bare halvandet minutt når han kommer inn i andre omgangen. Hvor godt fornøyd du med han som midtspiss? Nei, Mattis kommer inn og gjør det bra når han kommer inn, det vet vi alltid. Han er alltid en målfarlig herremann, så Mattis er vi stort sett fornøyd med året rundt. Har du nå spilt midtspiss nå, og har spilt mye som innreløper? Hvor passer han best å spille? Nei, Matti kan spille overalt, og så ser vi at han er en meget bra spiss også. Og det er det som han fortrinnsvis er. Men så er han jo en sånn herremann at han kan bekle flere posisjoner, så vi kommer nok fortsatt til å flytte litt rundt. Erlendal Reitan får 90 minutter som høyreback. Får han snart sjansen i Eliteserien? Ja da, det er ikke så lenge til det, og så har jo Vegard spilt veldig bra på høyre bakkanen også. Så det, og Vegard trengte å hvile seg i dag, og så fortjente Erlend å få en sjanse. Og igjen så viser Erlend at det behersker en godt, så det er ikke noe tvil. Erlend kommer til å spille Eliteserien, så får vi bare se når det blir. Vålerenga til søndagen, du fikk den offensive treningen som du ønsket på kampen her? Ja, det gjorde vi. Vi fikk det ut av den matchen her som vi hadde håpet på, så vi gleder oss til søndag. Til slutt, borte mot Tynset og tredje divisjon, hvordan er opplevelsen for Rosenborg som klubb å reise ut hit? Nei, men det er jo en fantastisk opplevelse å komme hit. Det er over 3000 tilskuere her, og sånt. Det sier jo bare alt om den norske cupen. Og det her er masse Rosenborg-supportere, og at vi får komme ut her og treffe dem, det synes vi er fantastisk. Og Rosenborg er på god vei til Ullevål. Ja, vi er godt i gang. Tusen takk, lykke til videre.